Hei og hjertelig velkommen til denne lille informasjonsfilmen halvveis i IKT-muken. Jeg håper det går bra med studiene dine. Her kommer en liten oppdatering i forhold til en del viktig informasjon. Og kanskje litt fakta først. Vi er ganske mange inn i denne muken for øyeblikket. Vi er 650 kursdeltagere. Vi er 150 studenter som har meldt seg opp til eksamen. Og vi har 100 studenter som leverer ukentlig i forhold til innleveringene sine. Husk på nå at siste frist for å melde seg opp til eksamen, det er 1. oktober. Så hvis noen av kursdeltagerne ønsker å ta eksamen, så er det viktig at dere melder dere opp som studenter før 1. oktober. Vi skal nå titte litt på informasjonsflyten i studiet. Dette har vi snakket om tidligere, men vi er nødt til å ta det opp en gang til. Det er nemlig fremdeles veldig mange som sender personlige mailer eller meldinger på Facebook til meg. Vi ønsker ikke å motta slike meldinger, så sant det er veldig personlig det som står der. Vi ønsker først og fremst at dere stiller spørsmålene i diskusjonsforumet vårt i Canvas. Og der har vi disse flotte modulene våre som dere kan stille spørsmål av. Alternativt at dere stiller det på Facebook. Problemet oppstår nemlig at når dere sender personlige meldinger til meg, så er det ikke sikkert jeg kan svare der og da. Så nesten nå så sier jeg at jeg ikke svarer på personlige henvendelser. Det er nemlig sånn at vi har 4 personer som svarer på muken i dette studiet. Vi synes det er veldig viktig at du får raskt svar, og sender du personlige meldinger, så er det kanskje ikke jeg som står på planen for å svare deg. Vi gjør det beste for å svare døgnet rundt hver dag i uka. Jeg håper det har vært bra de svarene dere har fått så langt. Men vi er også 4. Det er Ole Andreas som svarer, og han svarer mye i helgene. Det er Marius og Magnus og Ole som svarer veldig mye i løpet av uka som går. Og Magnus Johansson, førstesensor, han er også ute om det og svarer hos dere. Så det er mye større sjans og mye mer effektivt for oss hvis du stiller et spørsmål som mange andre lurer på. Og da vil vi altså ha det i disse sosiale forumene, ikke som individuelle meldinger. Vær så snill! Så er det dette med vurdering. Oppgavene leveres jo fortløpende, og det er altså 100 studenter som leverer ukentlig, og det er vi veldig fornøyd med. Denne pila den betyr at første sensor har godkjent oppgaven. X-en betyr at første sensor har underkjent oppgaven, og at annen sensor ikke har tittet på den enda. Disse 3 prikkene betyr jo at den ikke er evaluert enda. Vi har en sensor som er Magnus Johansson, som er første sensor. Han har jo rettet ukentlig, gjort en kjempejobb i forhold til det. Nå begynner annen sensor. Sven Andreas Horgen, han starter denne uka med å begynne å rette som annen sensor. Så etter hvert nå så vil dere se at det begynner å komme hake på vurderingen deres, så det vil si at første og annen sensor har vurdert oppgaven din som ikke godkjent. Unnskyld, som godkjent. Så kan det hende at de har en disputt. Det er viktig å vite at den formelle sensurfristen, det er 15. november, men det kan godt hende at alle oppgavene dine vil være godkjent innen den tid. For Sven har nå startet jobben som annen sensor, og det er vi veldig fornøyd med. Det vil selvfølgelig være sånn at det blir mulig å rette opp ikke godkjente innleveringer helt fram til 15. november. Så er det sånn at dere har hatt ganske stort arbeidspress de siste ukene. Det vet vi, og det vet vi fra tidligere. Det er nemlig sånn at de første 5 modulene, de er de hardeste, og kanskje spesielt nå med bildebehandling og videoredigering, har noen av dere tenkt sånn, klarer jeg alt dette her ved siden av jobben? Og noen har kanskje begynt å tenke å falle av lasset, noen har falt av lasset allerede. Da kan jeg opplyse at de neste 5 modulene, de er enklere enn de 5 første. Og i tillegg så innfører vi nå det vi kaller for et retteamnesti i uke 40. Så har du falt av vogna nå, så kan du sette inn et skikkelig støt i luke i løpet av uke 40, og så vil første sensor gå inn og rette de innleveringene du har gjort i modul 1 til og med 6. I løpet av uke 41. Det er det supertilbud. Så har du fått underkjent en modul tidligere her nå, så vil vi rette en gang til i løpet av uke 41.
Så brett opp armene og gjør et skikkelig arbeidstak, for nå det de veldig mange som faller av typ sånne nettstudier som det her. Vi skal prøve å støtte deg så mye som mulig. Og en ting til som kanskje kan være en løsning for enkelte i tillegg til den nettsupporten vi driver, det å ringe helpdesken vår. Der sitter Marius på telefonnummer 6921 5890. Han bemanner den mandag til fredag mellom 9 og 15. Der kan du ringe inn og få personlig veiledning muntlig hvis du trenger det. Hvis du mot formodning skulle være lokalisert på Østlandet, så går det også fysisk an å møte opp på denne helpdesken der Marius sitter, på Remmen i Halden, hvis du har mulighet til det, og da det mulig å få ansikt-til-ansikt hjelp. Men man kan også ringe, eller så bruker du selvfølgelig de vanlige hjelpemidlene våre, og stille spørsmålene i sosiale mediene og i diskusjonsgruppa. Og vi synes det kjempemessig at mange av dere har begynt nå å bruke skjermutklipp og vise problemene deres når dere legger inn. Det letter vår måte å kunne gi tilbakemelding på en korrekt måte veldig. Så nå, kjør på dere! Nå tar vi spurter fram mot 15. november. Lykke til videre! Shalabais!